Det nærmer seg ny hjemmekamp, og er det Stabæk som står for tur, Vibe? Hvordan blir det? Fortsett! Vi står her med Håkon Vibe Lund, og Håkon, hvor er BP? Du, han ble slett så fornærmet og ble kalt Vibe, at han, dette ville han ikke være med på, sant? Så da får vi fortsette med Vibe. Ja, vi får bare fortsette vi to. Sånn er det jo. For det kommer en kamp i morgen. Da er Stabæk som skal prøve å bryne seg på et strømskotslag som er ubeseiret her ute, og det gleder vi oss til. Ja, vi gleder oss jo alltid til kamper, men spesielt hjemme, og de rammene som har vært her på Marienlyst med et entusiastisk publikum som har bært oss fram, og den energien vi har klart å legge ned, så er det grunn til å glede seg. En ny kamp med 2000 tilskuere her, og det blir nydelig, altså. Ja, det er alltid deilig. Det er det. Stabæk, de har nå gått 2 uker siden sin siste kamp, og der har det skjedd ting. Jan Jønsson har gått, Eirik Kjøne har kommet inn. Hva gjør det med våre forberedelser inn mot matchen? Gjør ikke så veldig mye med våre forberedelser. Vi har jo, som jeg sagt før, vi ønsker jo å fremstå på en måte, uansett hvem vi spiller på. Det er jo fullt kjør, det er cowboyfotball, vet du. Så det forandrer seg jo ikke uansett hvem vi skal møte. Men det er klart det blir jo noen andre hensyn å ta. Jeg tror for eksempel at Stabæk har fått en helt ny type energi inn i gruppa. Det vil ikke forundre meg, og at de gjør noen taktiske endringer. Så jeg tror først og fremst så må vi møte dem med samme intensitet og samme mentalitet. Så det må være steg igjen. Og så skal vi hjemme ha såpass mye krydder at vi skal kunne klare å bite bra fra oss. Vi er vant til å måtte reise oss litt til disse hjemmekampene etter å ha... Ja, vi har hatt et par stygge bortetapp, vi må si det. Nå har vi hatt en god bortekamp som vi kommer fra. Vi tappte jo 2 poeng på slutten, men en god prestasjon som vi tar med oss inn her. Ja, absolutt. Du har jo rett i det, men jeg tror også det er et Stabæk-lag nå som ikke har slått på veldig lang tid her hjemme. Så det ligger jo noen artige utfordringer. Et lag som kom mye høyere enn det vi gjorde på tabellen i fjor. Så jeg tror det er viktig å se kampen for det kampen er, og at de har klart å reise oss, det er et veldig bra tegn på mentaliteten i gruppa. Så er det jo morsomt å slippe å reise seg hele tiden også, og kunne klare liksom å få den flyten. Det er jo det vi jobber mot, så det blir jo den testen som kommer nå. Klarer vi å spille flere gode kamper over tid og prestere bra, så får vi de poengene vi fortjener. Ja, det er jo det vi vil og det vi trenger, å få den stabiliteten og flere gode matcher etter hverandre. Ja, og det er det vi jobber mot. Så synes jeg det har vært godt jobba frem til nå. Så vil vi bli enda bedre og bli enda mer solide. Og enda råere så er det vi jobber mot. Og da er det nå Stabæk hjemme som venter. Og så er det vår prestasjon vi er mest opptatt av. Som du var inne på, det er jo alt for lenge siden vi har slått Stabæk her hjemme. 9 år rakk BP å si før han forsvant i sinne. Det er alt for lenge. Ja, det er kanskje derfor han gikk. Nei, du, det er selvfølgelig det, men så er det jo sånn at hver kamp lever sitt eget liv. Og den statistikken hjelper ikke så mye når kampen er i gang. Men det gir også en ekstra motivasjon, det er i forhold til å kunne gjøre en ende på den rekka der. Men igjen, altså, det er måten vi fremstår på som er det aller viktigste. Det er det vi jobber utrettelig mot, og det er vi har lyst til å se en ny kamp hjemme med det trøkket, den gutsen som vi har vist frem hjemme. Og da trenger vi jo hjelp av publikum vårt som har gitt oss den ekstra spilleren som vi har trengt. Da gleder vi oss til match, så er det bare å ønske lykke til. Det gjør vi, så skal vi se om vi ikke finner Beppe bak skuret her. Ja, der ser jeg han faktisk. Ja, nei, takk.